det ikke, man kan ikke legge noe voldsomt trykk heller. Man må unngå å gå seg pinnestiv selv også. Golbert klarer faktisk å tette det her. Han gjør det. Og da kommer dette til å bli samlet. Ja, 28,8. Det spørs om det motbakketoget i ferd med å gå nå. Nå det bare indianer bak ned når de kommer over broa der, og den ikke spesielt lang. Det betyr at spurterne har en god sjanse. Han bak her, Burman. Det nesten halv minutt tilbake nå. Gledelig for Sverige. Vi har en ung William Poruma som har klart seg bra i vinter. Kalle Halvarsson kan jo slå til, og nå Burman litt tilbake mot nivået sitt. Rykker og trykker ganske bra her, Burman. Det ser ut som ryggen fungerer også. Ikke noen hemmende bevegelser i det han gjør her. Mokk har fått nok. Ja, indianerbakken, den neste. Der ble denne øvelsen avgjort under VM her. Åh, fall! En som går i nettet her. Og det russeren selvfølgelig. Det Bolsonaro. Da får vi aldri se den duellen der inn på oppløpet. Han tapper jo masse fart her også. Bolsonaro faller, og staven har gått for Holund. Holund. Ai, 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 var involvert i den Hans-Christer Holund. Den største favoritten Bolsjunov rett i nettet. Da blir det et helnorsk oppgjør opp indianerbakken. Ja, ventet hele veien her for å få se Bolsjunov mot de norske spurtene. Men nå har Emil Lillebysen virkelig fått servert dette på sølvfat. Ja, det i så fall Sjur Røthe da, den regjerende mesteren på denne distansen fra VM i Seefeld. Og Holund går jo her med en stav, stakkars Holund. Ja, dette ikke bra for lårene. Har ikke en hel stav engang. Han har en halv stav. Ja, det ikke lov å ha masse servicefolk først her foran ny stav her, og det de gjør så godt de kan. De har ikke lov til å stå mange plasser rundt løypa, sånn tingen nå. Og Krüger har sluppet, Golberg har sluppet. Det bare Røthe som sammen med Emil Iversen nå. Ja, det verdensmester Sjur Røthe da, mot en Emil Iversen i kjempeform. Iversen spurtet jo mye bedre enn Sjur Røthe. Granåsen, kan han gjøre det også her? Velger deg først inn i lagt i svingen. Det skal mye til at Emil Iversen roter bort dette her. Han må unngå UL her som han hadde for 4 år siden. Har en sprintseier her for noen år tilbake, Emil Iversen. Så er det nytt fall. Og nå er det Krüger som går det. Vi har 3 fall på de 6 løperne her mot slutten. Ja, det bare å holde seg på beina, så du på pallen i denne ledergruppa. Ja, lagt i svingen. Den nok enklere enn før, men det skjer stadig ting der. Og så inn i siste svingen. Ja, da Emil Iversen må da ta det her. Ja, det blir vanskelig. Det kort oppløp her. Skal Sjur Røthe klare seg? Han ligger så kort som han kan. Prøver å slipstrimme inn på oppløpet her. Emil Iversen har forfulgt. Sjur Røthe viser at han kan, men Emil Iversen rett og slett bedre. Vinner NM og vinner verdenscup. Og ikke slått i den øvelsen før VM. En av de store favorittene i Oberstdorf. Og så blir det en tredjeplass på Golberg. Og ja. Det laget skal tas ut. Golberg, han melder seg på. Krüger, 4 etter fall. Og så viste Bolsjunov svakheter. Han havnet i nettet denne dagen her, Bolsjunov. Ja, men vi fikk aldri målt styrken hans mot nordmennene fullt og helt. Det var litt vanskelig å se hva som skjedde der. Og Hans-Christer Holund ødelagt da. Fikk gå en periode med en stav og selvfølgelig veldig lei seg for det. Kolonia og Niskanen klarte ikke å hente inn Holund, selv om han gikk med en halv stav der. Burman topp 10, eller med 9. og Mokk 10, det gode innsatser av de to. Emil Iversen tilbake. Ja. Og i bedre humør enn han har vært lagt i tidligere. Det ingen tvil om at han en gullkandidat på denne øvelsen i VM i Oberstdorf. Da kommer Johannes Høstfeldt Klæbo inn i leken, og nok en gang den regjerende mesteren Sjur Røthe. Og Bolsjunov går vel ikke nettet i Oberstdorf, får vi tro. Men han har fått selvtillit med de avslutningene her. Ja, det ikke spesielt krevende utforkjøring her i Lahti, så det var litt merkelig at 3 av 6 skulle falle siste kilometeren. Det litt slitne på slutten, så det typisk at det skjer på siste del av løpet og ikke tidlig. Men Iversen, den styrken han viste underveis her, var med på løkene. Så kommer Løvstrøm, nygjengen, spurte mot Musgrave. Prestige-duellet. Se som Musgrave tok den 16. plass på Løvstrøm nygjenge. Ja, vi har i hvert fall fått en meget sterk norsk laginnsats. Det helt tydelig at russerne de som gikk Tour de Ski, preget av det. Leverer på lavere nivå enn det har gjort på en stund. Og da står Emil Iversen og de norske framme. 4-dobbelt norsk, det nesten i overkant. Skal gjerne fått en reprise av